Washington Capitals spiller mot New York Islanders klokken 19 i morgen. Alex Ovechkin har ikke gjort mål i 13 matcher i rad. Kommer han endeligen bryte ut av hans måltorka i morgen mot Islanders? Jeg kommer å lenke til en omrøsning i beskrivningen neden, så du kan skrive ned i kommentene din åsikt, ok? Og velge ja eller nei, ok? Takk så mye.